Little man,
Da tusen hjertelig takk for oss. Det har vært en sann ære å spille her. Og i de omgivelsene her. Og det er helt nydelig. Som helt vanvittige barske rockere. Dere har noen aldri sett noe så tøft og mandig her oppe før. Men vi har også mykere sider, og vi har lyst til å dele litt med dere. Nå er dere klar for en liten ballade? Orker dere litt sånn soft musikk hvor vi viser litt mykere følelser? Hørte ikke? Orker dere litt rande soft musikk? Skal vi ta det helt ned? Hørte ikke? Skal vi ta det helt ned? Hæ? Jeg hørte ikke! Skal vi ta det helt ned? Hæ? Skal vi ta det ned? Ja! Ja! Og når jeg ser fine visdomsord på Facebook og vennskap i om selve livet, da tenker jeg til deg, hva jeg med meg brev som jeg sagt, og så klarer jeg ikke la meg å grine. Gjør deg klar til å... Dette slager ikke dere på. Husk på Lars, vi er i Nord-Norge nå, vi er i Tromsø. Her tar folk det litt sånn på sparket. Er det ikke noe stress her oppe? Nei, det er liksom Norges Jamaica, dette her. Nei. Han er 8 år, og han skal vise at Nord-Norge er ikke bare iskall, tekno og visesang. Vi har en alt for lang rockequiz til dere i dag. Er dere klar for en alt for lang rockequiz? Da må du dele opp i lag. Ja, dere må dele i lag. Vi skal ha 62 lag med 11 på hvert lag. Det er minst 7 kvinner på hvert lag. Så skriver du navn på laget øverst på arket. Vi har satt ut kasser på alle toalettene hvor dere kan legge lappene. Etterpå så skal vi samle inn, og det blir fine premier.
always hit it hard. This fire is out of control.